Leksjon 1, handleliste. Ikke glem å legge til frukt og snacks på handlelisten vår. Greit. Jeg legger dem på listen nå. Stor. Frisk frukt er avgjørende for et sunt kosthold. Ja, og snacks er perfekt når vi blir sultne mellom måltidene. Har du noen favorittsnacks i tankene? Jeg elsker å ha blandede nøtter og granolabarer for hånden. Det er gode valg. De er næringsrike og enkle å bære. Nøyaktig. La oss sørge for at vi har en rekke alternativer. Jeg er spent på å se hva vi ender opp med. Leksjon 2, utdanning og endring. Skoler bør fokusere på å forhindre uvitenhet og apati som krever unge liv. Absolutt. Utdanning kan gi ungdommer mulighet til å ta informerte valg. Ja, og vi må reformere trygden for å støtte familier bedre. Det er et viktig skritt. Det bidrar til å skape et tryggere miljø for barn. Hvilke andre endringer mener du er nødvendige? Satsing på psykisk helseressurser i skolen er avgjørende. Jeg er enig. Det er viktig å støtte elevene følelsesmessig også. La oss diskutere måter vi kan gå inn for disse endringene i samfunnet vårt. Ja, det hadde vært et flott initiativ. Leksjon 3, flyplassopplevelse. Hei, jeg hørte at du hadde det tøft på flyplassen. Hva skjedde? Ja, det var ganske mas. Flyet mitt ble forsinket i flere timer. Det høres frustrerende ut. Har de gitt deg noen oppdateringer? Egentlig ikke. De fortsatte å presse avgangstiden tilbake uten forklaring. Jeg kan forestille meg hvor irriterende det må ha vært. Det var det virkelig. Men jeg hadde i det minste en bok for å underholde meg. Det er en god idé. Det hjelper å fordrive tiden under forsinkelser. Ja. Neste gang skal jeg også ta med ekstra snacks. Smart tenkning. La oss håpe din neste reiseopplevelse blir jevnere. Leksjon 4, online shoppingtrender. Jeg har lagt merke til at netthandel er på vei oppover. Ja, det blir mer populært hver dag. Hva tror du driver denne trenden? Bekvemmelighet er en stor faktor. Folk elsker å handle hjemmefra. Absolutt. Dessuten er det ofte bedre tilbud på nett. Ja, og du kan enkelt sammenligne priser. Jeg lurer på hvordan tradisjonelle butikker vil tilpasse seg denne endringen. De må forbedre tjenestene sine for å konkurrere effektivt. La oss holde øye med disse trendene og se hvordan de utvikler seg. Leksjon 5, kulturell forståelse. Det er viktig at du ikke er deres fiende. Ja, det er viktig å få Vesten til å forstå kompleksiteten i muslimsk kultur. Absolutt. Misforståelser kan føre til unødvendig konflikt. Det var målet mitt å fremme dialog og forståelse under mine reiser. Det er en edel sak. Å dele erfaringer kan bygge bro over gap.
Ja, og det fremmer gjensidig respekt mellom ulike kulturer. Hvordan kan vi hjelpe andre med å få innsikt i disse kompleksitetene? Vi kan starte med å dele historier og holde diskusjoner. La oss planlegge noen arrangementer for å øke bevisstheten. Leksjon 6. Unike tradisjoner. Har du møtt noen andre unike tradisjoner under reisen? Ja, jeg har sett noen fascinerende festivaler som feirer lokal kultur. Det høres fantastisk ut. Hva var det mest minneverdige for deg? Jeg deltok på en høstfestival hvor de viste frem tradisjonelle danser. Det må ha vært en levende opplevelse. Det var det. Energien og fargene var uforglemmelige. Jeg vil gjerne oppleve noe sånt. La oss planlegge en tur rundt en kulturfestival, det blir gøy. Ja, jeg er med på det eventyret. Leksjon 7. Boardingkort. Det er en lettelse. Har du skrevet ut boardingkortene våre? Nei, jeg har dem på telefonen min. Jeg kan vise deg når vi kommer til porten. Å, perfekt. Jeg bekymrer meg alltid for å miste papirbilletter. Jeg forstår den følelsen. Det er så mye enklere å ha alt på telefonen. Nøyaktig. I tillegg trenger vi ikke å bekymre oss for at den blir våt eller skadet. Høyre. Og vi kan sjekke inn på flyet vårt fra hvor som helst. Fikk du sjansen til å sjekke flystatusen vår? Ja, det gjorde jeg. Vi er i tide, noe som er gode nyheter. Det er kjempebra. Jeg gleder meg veldig til denne turen. Leksjon 8. Kuppjakt. Kan du tro det? $1 for en bok på et hagesalg. Det er utrolig. Jeg har sett bøker selge for $20 eller $30 i butikker. Nøyaktig. Det er en stjåling, og jeg elsker å finne slike skatter. Jeg også. Det er noe spesielt med å oppdage skjulte perler. Høyre. I tillegg føles det godt å spare penger mens du støtter lokale selgere. Absolutt. Tror du vi finner flere gode tilbud i dag? Jeg håper det. Jeg liker alltid å bla gjennom boksene. Samme her. Det er som en skattejakt, og du vet aldri hva du finner. Nøyaktig. Jeg fant en gang en bok i første opplag for bare et par $. Leksjon 9. Badedraktstil. Hva med å prøve en badedrakt i et stykke? De kan være smigrende og stilige. Det er en god idé. Jeg har sett noen veldig søte design i det siste. Høyre. I tillegg tilbyr de ofte mer støtte enn todelte drakter. Nøyaktig. Jeg elsker de med interessante mønstre og farger. Og de kan være perfekte for både stranden og bassenget. Definitivt. Jeg føler at de gir et mer elegant utseende. Ja. De er allsidige og kan kles opp med en coverupe. Nøyaktig. Jeg liker hvordan de kan passe til forskjellige kroppstyper også.
Så, tenker du på å prøve når vi skal handle? Leksjon 10. Læringsreise. Det tar tid og øvelse, men ikke bekymre deg. Det setter jeg pris på. Jeg vet å begynne i det små er nøkkelen til å bli bedre. Nøyaktig. Alle går videre i sitt eget tempo. Det er sant. Noen ganger føler jeg meg overveldet over hvor mye det er å lære. Jeg forstår. Bare husk at tålmodighet er en del av prosessen. Ja. Jeg må minne meg selv på at hvert lille skritt teller. Absolutt. Feir de små seirene dine underveis. Det er et flott perspektiv. Å fokusere på fremgang i stedet for perfeksjon hjelper. Nøyaktig. Og det er greit å be om hjelp når du trenger det. Leksjon 11. Møte nye mennesker. Hei, jeg er Alex. Hyggelig å møte deg. Hei, Alex. Jeg er Lisa. Det er en glede å møte deg også. Så, hva bringer deg hit i dag? Jeg er her for språkutvekslingsarrangementet. Hva med deg? Samme her. Jeg elsker å øve på engelsk med nye mennesker. Det høres gøy ut. Hvor lenge har du lært? Jeg har holdt på i et par år nå. Hva med deg? Jeg er relativt ny, men jeg er ivrig etter å forbedre meg. Det er flott. Alle starter et sted, og det handler om praksis. Leksjon 12. Søke etter riktig passform. Ikke ennå. Jeg leter fortsatt etter de rette. Hva med deg? Jeg er i samme båt. Det er vanskelig å finne den perfekte passformen. Nøyaktig. Jeg har prøvd så mange par som bare ikke føles riktige. Jeg vet hva du mener. Jakten kan til tider være ganske frustrerende. Men når du finner et flott par, er det så givende. Definitivt. Jeg elsker følelsen av å endelig finne det jeg lett etter. Så, hva leter du etter spesifikt? Jeg håper å finne noe behagelig, men stilig. Det er målet. Det skal være både praktisk og moteriktig. Leksjon 13. Tippeetikett. Tipping er ikke obligatorisk, men det settes pris på om du har hatt en god opplevelse. Det er sant. Det kan virkelig utgjøre en forskjell for servicearbeidere. Nøyaktig. Jeg prøver alltid å tipse godt når servicen er god. Samme her. Det føles godt å anerkjenne hardt arbeid. I tillegg oppmuntrer det til god service i fremtiden. Absolutt. Det er en måte å vise takknemlighet for innsatsen deres. Har du en standardprosent du vanligvis går etter? Jeg tipper vanligvis rundt 15–20%, avhengig av tjenesten. Det høres rettferdig ut. Det er fint å ha en retningslinje. Leksjon 14. Bygge forbindelser. Definitivt. Byggeforbindelser kan åpne opp dører til store muligheter. Jeg kunne ikke vært mer enig.
Nettverk er viktig i dagens verden. Ja. Du vet aldri hvem som kan hjelpe deg på reisen. Nøyaktig. Det er utrolig hvordan forhold kan føre til uventede sjanser. Og det handler ikke bare om karrieremuligheter, vennskap er også viktig. Absolutt. Disse forbindelsene beriker livene våre på mange måter. Så hvordan forholder du deg vanligvis til å møte nye mennesker? Jeg prøver å være åpen og vennlig. Det hjelper å bryte isen. Det er en flott strategi. Jeg liker å stille spørsmål for å bli bedre kjent med folk. Leksjon 15. Positive utsikter. Jeg er mer optimist, mens andre har bekymringer om potensielle tilbakeslag. Det er et interessant perspektiv. Jeg tror optimisme kan være kraftig verktøy. Absolutt. Det hjelper meg å fokusere på løsninger i stedet for problemer. Ja. En positiv tankegang kan føre til bedre resultater. Hvordan holder du deg optimistisk i utfordrende tider? Jeg prøver å minne meg selv på tidligere suksesser og fokusere på det jeg kan kontrollere. Det er en flott tilnærming. Å beholde en positiv holdning kan også være smittsomt. Definitivt. Det påvirker de rundt oss på en positiv måte. Vi bør oppmuntre hverandre til å være optimistiske, uansett situasjon. Leksjon 16. Musikkinstrumenter. Jeg har alltid vært fascinert av musikkinstrumenter som saksofon og trombone. Jeg også. De har alle så unike lyder og stiler. Nøyaktig. Jeg elsker hvordan ulike instrumenter kan uttrykke ulike følelser. Ja. Klarinett og fløyte har også sin egen sjarm. Det er utrolig hvordan hver enkelt bidrar til et orkesters harmoni. Absolutt. Jeg har alltid ønsket å lære å spille en av dem. Det ville vært fantastisk. Hvilket instrument er du mest interessert i? Jeg er tiltrukket av saksofonen. Det høres så sjelfullt og livlig ut. Flott valg. Den er allsidig for jazz, blues og til og med popmusikk. Leksjon 17. Bekymringer om underslag. Du vet, det handler om hvordan noen mennesker prioriterer sine slektninger fremfor offentlig velferd. Absolutt. Det er feil å gjøre det på bekostning av publikum. Underslag skjer når en tjenestemann misbruker offentlige midler for personlig vinning. Nøyaktig. Det undergraver tilliten til våre institusjoner. Og disse handlingene kan få alvorlige konsekvenser for alle involverte. Ja, det kan føre til tap av ressurser som bør brukes til fellesskapet. Det er frustrerende å se enkeltpersoner sette sine interesser over det større gode. Definitivt. Vi må holde folk ansvarlige for slike handlinger. Åpenhet er nøkkelen til å forhindre denne typen korrupsjon. Leksjon 18. Markedsføringsstrategier. Hva er dine tanker om markedsføringsstrategier i disse dager? Jeg tror digital annonsering ser ut til å være den mest effektive metoden for øyeblikket.
Jeg er enig. Det når så mange mennesker raskt og effektivt. Nøyaktig. Sosiale medieplattformer er gode for å målrette mot bestemte målgrupper. Har du sett noen merker som gjør dette spesielt godt? Ja, jeg har lagt merke til at noen merker som skaper engasjerende innhold virkelig skiller seg ut. Engasjerende innhold er avgjørende. Det holder publikum interessert, oppmuntrer til deling. Sikkert. Interaktive innlegg kan øke engasjementet betydelig. Jeg lurer på hvordan bedrifter måler effektiviteten til kampanjene sine. Leksjon 19. Planlegging fremover. Det er alltid det første jeg gjør når jeg forbereder en tur. Det er en god idé. Har du bestemt deg for et reisemål ennå? Ja, jeg vurderer å gå til fjells for å gå en tur. Det høres fantastisk ut. Jeg elsker å være i naturen, det er så forfriskende. Absolutt. Hva med deg? Noen reiseplaner i horisonten? Jeg håper å besøke stranden snart, jeg savner lyden av bølgene. Det ville vært så avslappende. Har du en favorittstrand? Ja, det er en jeg pleide å besøke hver sommer. Den har gode minner. Det er spesielt. Det er fint å ha steder som føles som et hjem borte fra hjemmet. Leksjon 20. Innkjøp av dagligvarer. Bør vi også kjøpe litt frukt mens vi er ute og handler? Ja, vi får lite av dem hjemme. Hva slags foretrekker du? Jeg elsker epler og bananer. Jeg liker bær, spesielt jordbær og blåbær. Det er gode valg. De er perfekte for snacks eller smoothies. Absolutt. I tillegg er de fulle av vitaminer. Bør vi sjekke om de er på salg i dag? God idé. Å spare penger mens du spiser sunt er en vinn-vinn. La oss også se etter organiske alternativer. De smaker bedre. Leksjon 21. Ytelsesopplevelse. Har du opptrådt offentlig før? Ja, jeg har opptrådt på lokale arrangementer, og det var spennende. Det er fantastisk. Hvordan følte du deg før du gikk på scenen? Jeg var nervøs i begynnelsen, men når jeg først begynte, føltes det utrolig. Jeg kan tenke meg. Fikk du positiv respons fra publikum? Ja, applausen føltes bekreftende og gjorde alt det harde arbeidet verdt det. Det er fantastisk. Jeg har alltid beundret folk som kan opptre live. Takk. Det krever mye mot, men det er så givende. Jeg vil gjerne se deg opptre en gang. Leksjon 22. Fremtidige reiser. Har du noen gang reist til utlandet? Nei, men jeg håper å besøke noen land i fremtiden. Det høres spennende ut. La oss planlegge en tur sammen for å se nye steder. Det ville jeg elsket. Hvilke destinasjoner tenker du på? Jeg har alltid ønsket å utforske Europa, spesielt Italia og Frankrike.
Det er fantastiske valg. Jeg har hørt at maten i Italia er utrolig. Ja. Og historien i Frankrike er fascinerende. Vi kunne se Eiffeltårnet. Absolutt. I tillegg kan vi nyte noen autentiske bakverk mens vi er der. Definitivt. La oss begynne å undersøke de beste tidene for å besøke disse stedene. Leksjon 23. Jobbforhandling. Skjønner det. Bør jeg nevne andre jobbtilbud under forhandlingen? Det kommer an på situasjonen. Det kan vise verdien din, men vær forsiktig. Høyere. Jeg vil fremstå selvsikker uten å høres for påtrengende ut. Nøyaktig. Kanskje fremheve dine ferdigheter og hvordan de kommer selskapet til gode. Det er et godt poeng. Å fremheve mine sterke sider kan styrke min sak. Ja. Og du bør definitivt undersøke selskapet først. Det skal jeg gjøre. Å kjenne verdiene deres vil hjelpe meg å tilpasse tonehøyden min. Absolutt. Det viser at du er seriøs med stillingen. Jeg føler meg mer forberedt allerede. Takk for rådet. Leksjon 24. Hold deg energisk. Jeg har funnet ut at trening hjelper meg å føle meg energisk gjennom dagen. Det er fantastisk. Følger du en spesifikk rutine? Ja, jeg trener en blanding av kondisjonstrening og styrketrening. Det holder meg balansert. Det høres effektivt ut. Jeg har tenkt å starte et treningsprogram. Det burde du. Det øker virkelig energinivået og humøret ditt. Jeg vil gjerne føle meg mer energisk også, spesielt under jobb. Det utgjør en enorm forskjell. Dessuten sover du bedre om natten. Jeg kunne definitivt brukt bedre søvn. Når pleier du å trene? Jeg foretrekker morgener. Det setter en positiv tone for dagen min. Leksjon 25. Lærerforhandlinger. Lærerne deres har fått fjernet forhandlingsretten av administrasjonen. Det er virkelig synd. Det påvirker deres evne til å gå inn for bedre forhold. Definitivt. Det undergraver lærernes innsats for å forbedre utdanningen. Ja. Lærere bør ha en stemme i saker som berører dem direkte. Jeg håper de kan finne en måte å gjenvinne disse rettighetene snart. Absolutt. Det er avgjørende for deres jobbtilfredshet og studentenes suksess. Jeg beundrer lærere for deres engasjement, spesielt i tøffe situasjoner. Jeg også. De fortjener støtte og respekt for deres harde arbeid. La oss fortsette å diskutere disse problemene for å øke bevisstheten. Leksjon 26. Reiseplaner. Det høres fantastisk ut. Har du bestemt deg for hvilke land du vil besøke? Ja, jeg vurderer Japan og Spania. Begge har levende kulturer. Gode valg. Japans blanding av tradisjon og modernitet er fascinerende. Nøyaktig. Og Spanias arkitektur og mat er så tiltalende. Jeg vil gjerne bli med deg på den turen.
Å utforske sammen ville vært morsomt. Absolutt. Vi kunne oppleve nye retter og tradisjoner. I tillegg kan vi øve på språkkunnskapene våre mens vi er der. Det er en genial idé. Det vil gjøre turen enda mer oppslukende. La oss begynne å planlegge en reiserute for eventyret vårt. Leksjon 27, Wild Bill Hickok. Visste du at sheriff Wild Bill Hickok temmet Abilene i 1871? Virkelig? Hvordan klarte han det? Han tvang cowboyer til å snu våpnene sine, noe som reduserte volden. Det er imponerende. Det må ha vært en tøff jobb å holde orden. Definitivt. Han måtte etablere respekt blant cowboyene. Det er fascinerende hvordan en person kan endre en hel bys dynamikk. Ja. Hans lederskap bidro til å skape et tryggere miljø for alle. Jeg vil gjerne lære mer om livet og eventyrene hans. Jeg også. La oss finne en dokumentar eller bok om ham. Leksjon 28, Studiespesialisering. Det høres flott ut. Vil du spesialisere deg på et spesifikt område? Ja, jeg planlegger å fokusere på miljøvitenskap. Det er et viktig felt. Klimaendringer trenger mer oppmerksomhet. Nøyaktig. Jeg ønsker å bidra til bærekraftige løsninger. Det er inspirerende at du forfølger noe så virkningsfullt. Takk. Jeg tror utdanning kan føre til reell endring. Absolutt. Hvilke spesifikke emner innen miljøvitenskap interesserer deg? Jeg er spesielt fascinert av fornybar energi og bevaring. Det er viktige områder. Jeg vil gjerne høre din innsikt mens du lærer. Leksjon 29, Minneverdig lærer. Læreren vår får oss alltid til å le under oppgavene. Det er fantastisk. En god sans for humor kan gjøre læring morsom. Ja. Han får oss også til å føle at vi er veldig spesielle for ham. Det er så viktig. Det oppmuntrer elevene til å engasjere seg mer. Nøyaktig. Det skaper et positivt klassemiljø. Jeg skulle ønske flere lærere forsto hvor mye det påvirker oss. Absolutt. Å føle seg verdsatt kan motivere elevene til å prestere bedre. Jeg er takknemlig for lærere som ham som strekker seg ekstra. Jeg også. La oss sette pris på innsatsen deres oftere. Leksjon 30, Kubansk revolusjon. Etter at revolusjonen styrtet en upopulær regjering, flyktet mange kubanere til USA. Det er en viktig historisk begivenhet. Jeg har lest om utfordringene de møtte. Ja, det var en tøff avgjørelse for mange å forlate hjemmene sine. Absolutt. De søkte bedre muligheter og frihet. Det er fascinerende hvordan revolusjoner kan omforme hele land. Definitivt. Påvirkningen på familier og lokalsamfunn er dyp.
Jeg vil gjerne lære mer om de kulturelle påvirkningene fra den tiden. Jeg også. Det ville vært interessant å se hvordan det formet kubansk-amerikansk kultur. La oss undersøke mer om det sammen. Leksjon 31. Strandpreferanser. Noen strender kan være ganske overfylte sammenlignet med andre. Det er perfekt. Jeg foretrekker mindre overfylte steder for avslapping. Jeg er helt enig. Det er bedre å nyte naturen utenfor mange mennesker. Nøyaktig. Dessuten føles det mer fredelig. Har du en favoritt mindre overfylt strand? Ja, det er en skjult perle i nærheten som jeg elsker å besøke. Høres flott ut. Jeg vil gjerne sjekke det ut med deg en gang. Absolutt. Vi kunne pakke en piknik og tilbringe dagen der. Det er en perfekt plan. La oss få det til snart. Leksjon 32. Visumkrav. Jeg vurderer ulike faktorer når jeg planlegger reisene mine, spesielt undersøker visumkravene. Det er et smart trekk. Å kjenne visumreglene kan spare mye hodebry senere. Nøyaktig. Hvert land har forskjellige regler, og de kan endres ofte. Ja, jeg har en gang møtt problemer fordi jeg ikke sjekket kravene på forhånd. Det må ha vært stressende. Hvordan klarte du det til slutt? Heldigvis var jeg i stand til å få de riktige dokumentene i tide, men det var en nær samtale. Det er alltid bedre å dobbeltsjekke før du legger noen reiseplaner. Absolutt. Jeg pleier å ha en sjekkliste over hva jeg trenger for hver destinasjon. Det er en god idé. Har du reist til mange land? Leksjon 33. Uttrykke kreativitet. Jeg har alltid vært tiltrukket av kunst. Det er en kraftfull måte å uttrykke meg kreativt på. Det er fantastisk. Kunst kan formidle følelser som ord noen ganger ikke kan. Absolutt. Jeg elsker hvordan ulike medier kan fortelle unike historier. Hvilken type kunst liker du å lage? Jeg liker veldig godt å male. Det lar meg utforske følelsene mine på lerret. Å male høres fantastisk ut. Har du et favorittfag? Jeg maler ofte landskap. Det er noe beroligende med naturen. Jeg er enig. Naturen kan være så inspirerende. Har du stilt ut arbeidet ditt? Ikke ennå, men jeg vil gjerne dele kunsten min med andre en dag. Leksjon 34. Overvinne utfordringer. Hørte du om skredene som gikk andre steder nylig? Ja, det er ødeleggende. Mennene måtte grave gjennom solid granittstein for å redde folk. Det høres utrolig vanskelig ut. Det krever mye styrke og besluttsomhet. Absolutt. Nødpersonell setter virkelig livet på spill under katastrofer. Det er inspirerende å se hvordan lokalsamfunn samles i tøffe tider. Ja, og det synliggjør viktigheten av beredskap for naturhendelser. Har du noen gang vært i en situasjon der du måtte handle raskt?
Heldigvis ikke sånn, men jeg prøver alltid å holde meg informert og klar. Det er lurt. Kunnskap kan utgjøre en stor forskjell i nødstilfeller. Leksjon 35. Kulturelle forskjeller. En forskjell jeg har lagt merke til er punktlighet i kulturen min sammenlignet med andres. Det er interessant. Hva synes du om det? I min kultur anses det å være i tide som veldig viktig. Jeg forstår. I noen kulturer er det mer akseptabelt å være litt sent ute. Ja, men jeg synes punktlighet viser respekt for andres tid. Jeg er enig. Det kan være frustrerende når folk ikke verdsetter aktualitet. Har du møtt utfordringer på grunn av kulturelle forskjeller i tid? Ja, noen ganger fører det til misforståelser under møter. Det er viktig å kommunisere forventninger tydelig for å unngå forvirring.